P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon. NRK P13. Så, okay. Som seg hør og bør, så sitter Bjarte her og klager over noe dårlig kremant han drakk i går. Hvorfor drakk du ikke champagne? Jeg drakk champagne i går. Det var foregårs eller dag før der. Jeg drakk noe vond kremant. Altså, hvorfor går det kremant er vanligvis veldig, veldig godt, men den flasken der, ikke noe bra. Det er jo et tilbakeskritt fra champagne. Altså, det er jo, ja. Champagne er jo champagne. Ja, men det var i nødsfall dette her. Selvfølgelig. Ja. Du har en sånn egen diger sånn boks på veggen din hjemme, sånn knus glasset, så er det en større kremant inne der. Men da er det nødt altså. Velkommen til Radioresepsjonen, mine damer og herrer og transpersoner. Vi begynte med Urge, Overkill og Girl, You'll Be a Woman Soon. Jeg begynner på tide at hun blir en ekte kvinne da, synes jeg. Tore, du sitter også her i en nystrøket blå skjorte, altså navy blå, vil du kalle den det? Jeg vil kalle den ikke ordentlig navy blå, den er mørkere. Ja, det er noe altså, riktig. Navy er mørkere enn dette her. Hva skal vi kalle den der da? Det er bare blå, vil jeg si den her. Ja. Litt mørkere enn vanlig. Bjarte har jo navy blå. Er ikke det svart? Nei, det der er ikke svart. Den er veldig mye navy. Ja, se på mikrofonen hans, den er svart. Se på buksene hans, den er svart. Det er navy blå. Men det kan også være sjateringer av svart. Nei, det er navy blå. Det finnes bare navy blå, som er navy blå. Svart er svart. Ja, det finnes også... Hold den inntil noe svart og se om det er svart. Ja, jeg ser at den er navy blå, men det finnes også på en måte lysere navy blå. Det finnes lysere navy blå, ja. Men det er ikke mye... For dette er mørke navy. Dette er mørke navy blå. Det er faktisk ikke mørke navy i mine øyne. Det er navy er ganske mørkt. Jeg synes den er i mørke spektret av navy blå. Google navy og se hva du får. Jeg lurer om jeg skal gjøre det, men jeg tror ikke jeg skal gjøre det på lufta. Kan gjøre det under en låt. Ja. Men du har en lysere variant. Jeg har på meg blå t-skjorte, ja. Så her er vi blå i dag. Ja, ja, ja. Veldig blå. Det er blå dag, onsdag. Dag. Men hvis jeg hadde sett... Hvis Bjørte hadde ranet en vinmonopol, som er mest naturlig for deg å rane, så hadde, som skulle si hvordan så personen ut. Nei, han var ca. 1,78 høy. Er det sånn at du er? 76. Ja. Cirka 50 år, og han hadde en svart piqué-aktig skjorte. Ja, da kan du ikke pågripe Bjarte. Fordi politiet, altså, den er mørkere politiuniform. Du er dårlig vittne. Jeg er ikke dårlig vittne. Dårligere vittne enn meg. Du sier at det er en svart trøye, det er en navy blå. Jeg hadde sagt mørk trøye, hadde jeg sagt. Ja, det er ingen da kunne hvem som helst blitt pågrepet, da kunne jeg blitt pågrepet, du kunne blitt pågrepet, ikke du da, for du var jo vittne. Ja, men plutselig er det vittne som er gjerningsmannen. Veldig ofte, veldig ofte. Men Bjarte, går det bra med deg? Jeg vil si at det går meget bra med meg, ja. Det er hyggelig å se deg her denne formiddagen. Lige måte, Sten, er veldig hyggelig å se deg. Tusen takk, her i denne... Jeg har vel gått inn i høsten, har vi ikke det? Jo, jeg tror det. Jeg fikk den lukten her om dagen da jeg gikk ut av døra, og tenkte jeg, nå kjenner jeg den litt kjølige, litt, hva skal jeg si, krispe, rene luften som kommer, men også en sånn lukt av jordlighet. Ja. Det er ganske deilig høst, men så blir man jo deprimert etter hvert, så det blir mørkere og mørkere. Ja. Men jeg dropper å gå med kortbukser i dag, jeg går med langbukse, angrer meg, jeg ser at jeg egentlig kunne gått med shorts i dag. Er du gære? Det var 15 grader til morgen. Ja, men det var jo altså, utover dagen så blir det jo opp mot 20 grader her i Østlandsområdet. Men det er meldt noe t-skjer regn nå i dag, altså, så da ser man jo rar ut med shorts. Hva måler de t-skjer nå? Ja, de har gått over til t-skjer nå på grunn av klimaendringene, for det er lettere for folk å forholde seg til, og da får man også et eierskap til været. Hyggelig å se deg også, Tore. Veldig hyggelig å være her. Hyggelig å høre deg, og håper alle våre lyttere har det hyggelig. Og hvis du ikke har det hyggelig, hvis det har skjedd noe på en måte veldig traumatisk i familien din eller i dine der relasjoner i løpet av de siste 24 timer, så er nok ikke vårt program det foretrukne. Eller kanskje det er nettopp det det er? Ja, man, kanskje det er nettopp litt det. Litt som å ha en bikkje, at man liksom, en bikkje er alltid glad, uansett om mora di døde i går aften, så er bikkje av logger og her skal vi ikke på tur. Og... Men bikkja begynner vel å skjønne sakte, men sikkert at her er det noe som ikke er helt riktig. Jo da, men det gjør ikke vi. Nei, jeg lukter etter et par dager. Men bikkja er alltid glad uansett. Ikke sant? Vi er alltid glad uansett. Ja. Det er rart det ikke finnes flere bikkjer som ikke er så glad, eller at det er mulig å skaffe seg eller arle opp bikkjer som ikke blir så glad, for det er ganske slitsom den gladheten hele tiden. Hva er det om du går ut med søppla, kommer inn igjen, så er de like glad. Kanskje du går an å arle fram noen som er litt mer intelligente som gladhet. Jeg har jo mest problemer med, altså min nærmeste bikkje er jo Biggie, og min nevøhund, han blir alltid så glad når jeg kommer, og jeg skjønner ikke det, for jeg behandler han ikke noe særlig respektfullt. Ikke det, men han
blir uansett utrolig, utrolig glad, kommer løpende mot meg og hopper opp, og jeg er ikke så glad i hunder når de ikke har klippet tåneglene sine. Nei, men det er en ting, hvis det er lov å kalle det tånegler. En ting som er med Biggie's negler er at du kan nesten ikke klippe nok, for en gang prøvde jeg å tenke sånn, nå tar vi bare rund baut og fjerner disse jævla neglene en gang for alle, for de lager ikke annet enn faenskap, klikker og klakker på parketten, eller skraper opp legger og lår. Så, men hvis du klipper for langt inn, så kjenner de smerte ganske godt. Gjør det. Og da er det nerver, rett og slett. Så det ble bare den ene kloen før jeg da måtte la de andre være litt lengre. I dag så skal vi ha, dette er min sketch, og det er du, Tore, som har skrevet en sketch til morgenen i dag, som de sier i Holmestrand-området, og sikkert Tønsberg og altså hele Vestfold sannsynligvis. Helt sikkert. Hva, kan du si litt om sketchen og hva den inneholder? Ja, jeg dryppet jo noen hint her etter at jeg var ferdig med å forfatte den, og det var at det er noe av det mest... Ja, til oss, Bjørn og meg, ja. Ikke til lytterne, så ikke de føler det her, det hørte ikke jeg. Nei, da, ikke noe på sosiale medier eller noen ting, jeg er veldig lite aktiv der om dagen. Det var at det er noe av det mest gusten jeg har skrevet, og det er på en måte basert mer på... Gusten, hva legger du i gusten? Det jeg legger i det er at den er litt gammeldags i formen, litt gubbete. Ja. Gubbete, gammel revyhumor. Ja. Og er det så typisk om legekontoret skal ta blodprøver eller noe sånt? Nei, sånn sett så er vel formen litt mer avantgarde, kan du si, men for den er basert bare på liksom... den er basert bare på en observasjon jeg har gjort, som jeg synes er litt artig, og som jeg har forsterket mye og satt inn i en eller annen kontekst. Og det, den heter årsmøte i JA-foreningen. Ja. Ja, og det, jeg kommer litt mer tilbake til, jeg vil ikke lekke alt nå. Jeg tror jeg skjønner allerede. Og hvis du har skjønt det, så er det ikke mer enn det. Nei, men du klarer å dra det utover et minutt eller to. Ja, men så er det noen formgrep der som kanskje kan være en litt overraskelse for folk. Det håper jeg, og jeg gleder meg veldig til å høre ditt sketchbidrag i Dette er min sketch litt senere i sendingen. Vi skal også ha Aktualitetsmagasinet i dag, og det er mange som har sendt inn allerede, og det er veldig hyggelig da, å se at, at spaltene våre engasjerer såpass at man er villig til å liksom putte litt effort inn før sendingen begynner. Fått inn mange gode forslag allerede, så har du en nyhetssak du er opptatt av, eller som du vil at vi skal belyse her i vår lille dumme redaksjon, så send det til oss på rr@nrk.no. rr@nrk.no. Her er nå. Nå. rr@nrk.no. Yes, front. Bra. Vi skal også, er det noe mer vi skal skje? Jo, Radio Roulette. Den kontroversielle posten i programmet. Ja, så, du leder det hele? Jeg leder det hele. Det, men det er en, altså, når jeg får det som arbeidsoppgave, så er det sånn, eller for du, Bjørte, var egentlig meningen at du skulle ha det i dag. Ja. Stenar, kan du ta den Radio Roulette? Det er ikke noe problem. Ja, det er ingen forberedelser. Ja. Det er bare å huske å ta med radioen inn i studio. Det har jeg selvfølgelig glemt, men vi skal spille en dobbellåt etterpå, og da kan jeg rusle bort og hente den lille DAB-radioen vår. Ok, mye å glede seg til i dette lettbeinte underholdnings... Mye å ta i, mye å være glad i. Ja. Vi er jo tre stykker tross alt. Dette er oss Phosphorescent med New Birth in New England. Dette er Radioresepsjonen NRK P13. Da tror jeg at jeg har forstått denne sangen, som du sa, Tore. Den loopen, eller hva skal jeg si, hooken, går litt ofte på slutten der, men den er jo en veldig god loop. Det er rart at når man lager en låt, så er det ofte sånn, som vi har snakket om tidligere, at den er bygd opp på en klassisk vis med vers-refreng. Det er rart at man trenger flere av de samme. Ja. Særlig refrengene i versene, så er jo veldig ofte teksten forskjellig. Du forteller en historie, mens refrengen er så bare «Men så er jeg glad igjen! Jeg er glad igjen!» Jeg er glad igjen. Ja. Altså, hvorfor er en låt bare tre minutter? Hvorfor er det refreng bare tre ganger? Hvorfor er det ikke ti ganger? Ja. Eller sånn som da Phosphorescent har bestemt seg for, har refrengen bare 20 ganger. Hvorfor ikke? Ja, men det er jo for at folk skal bli avhengig av sangen og få den på hjernen, og så kjøpe CD-singeren nede på Innova. Innova nede på Grønland TV-stasjon. Nei, det var platekompaniet. Sorry. Ja. New Birth in New England med Phosphorescent. Husker du hva det er, Bjørte? Nei. Prøv å huske det. Phosphorescent. Ja. Ja, det er noe fosforgreier, var det ikke det? Ja, bra, Bjørte. Sånn lysende. Ja. Lysegreier. Selvlysende til og med. Vi snakket jo om det her forrige uke. Ja, jeg husker at vi snakket. Jeg husker faktisk at jeg husker, men jeg husker ikke hva svaret. Den, kan du huse hvis du fikk hus i dette huset? Da vil jeg gatt i huset. Jeg kan slumpe til å huske for rumpen. Unnskyld. Beklager. Og, nå vet jeg at Drammen elsker oss. De bare, det er sånn humor vi har her i Drammen. Ja. Men nok om det. Altså, Phosphorescent er sånn selvlysende klistermerker og sånt, som lyser. Ja, det var det. Du husker det, Tore. Jeg husker det, og litt fordi at jeg husker det.
Ja, det er lett for deg å si nå, selvfølgelig. Jeg skulle fortelle om et armbåndsur. Jeg skulle egentlig fortelle en historie om et armbåndsur jeg hadde en gang, men så følte jeg at det var ikke nok til å komme på radio. Nei. Ja, fordi man sånn fast for greier i skiven. Nå tar du på historien hans likevel. Ja, det var, altså, jeg kjøpte, det var et, jeg ble egentlig inspirert av Kyrre Holm Johannesen. Hei, Kyrre! For han hadde kjøpt, han hadde lest en spenningsroman som jeg tror var en Hamilton-bok. Og nå begynner historien. Det var veldig spennende. Ja, det var veldig spennende. Nå trigget du Tore til å fortelle. Det var Bjørte som begynte. Jeg vet. Men ja, ok, spenningsroman. Det var den som hadde selvlysende klokke. Ja, så kjøpte du det også. Han hadde lest en Hamilton-roman, og der var det en som snakket om klokkemerket Luminox. Ja. Og Luminox er et sveitsisk klokkemerke, som alle andre klokkemerker egentlig, som ifølge da Kyrre, for han hadde sjekket opp i ettertid, viste seg å ha da uendelig, hadde patent på uendelig selvlysenhet. Så hvis du først fikk selvlysenheten inn i viserne, så var den selvlysen for resten av livet. Dette er jo vanskelig da å bevise, for de har jo ikke eksistert så innmari lenge. Men en, ok, historie det, fikk snakke litt om det. Det er litt gøy, for jeg kan ta over stafettpinnen. Skyt! For apropos Kyrre Holm Johansen, blir det jo da. Jeg hørte på podcast i går, nemlig krisemøte med Kyrre Holm Johansen og Kristoffer Schau. Og det, egentlig så har jeg ikke hørt så mye på det, og det var egentlig overraskende koselig podcast, så den kan jeg på en måte anbefale. Ja, så hyggelig. Mens jeg trente, det var viktig å si seg det. Herregud, for en dag. For en dag. I tillegg til det, altså det er ikke det høydepunktet for min dag, jeg lagde, altså jeg har så mange ting i dag. Fyrløs. I går da jeg skulle kjøre hjem, var på vei opp veien, eller siste veien før jeg kom til hjemmet mitt, der holdt det på å bli skikkelig håndgemeng. Mellom deg og en annen? Nei, ikke mellom meg og en annen, men mellom en syklist og en bilist som var bak meg. Jeg stod og skulle svinge til venstre, ventet på at trafikken skulle roe seg, sånn at jeg kunne smette inn. Men da er det da noe som skjer bak meg. Jeg hører ikke helt hva det er, men jeg hører bare at en person som tuter i 7 sekunder. Ja, tenk deg hvor lang tid tuter. Det er lang tut. Jeg gikk ikke å gjengi det, for alle skjønner hvor lenge det er. Og så er det da en syklist, det ser jeg i bakspeilet, og han slår hånda si i panseret på denne hvite RAV4-en oppe ved bryen der. Klassik. Ja, men det er klassik. Og jeg ser at det er en mann og en kvinne i 50-årene som sitter i denne hvite raven bak meg, og de er og kona er helt og så, og da etter at han, syklisten, har klasket hånda si i panseret på den hvite rav-fyren, så spretter jo da selvfølgelig gubben som kjører bilen ut midt i trafikken, spretter ut og så, jeg hører ikke hva de sier, for det er jo et trafikkelid i det adeboll. Men da, det som skjer er at jeg tenker jeg blir, altså i sånne situasjoner så tenker jeg sånn der, han burde involvere meg, å herregud hva som skjer ute, så tenker jeg yes, da bare kjører jeg videre, og så tar jeg rundkjøringen, og så smetter jeg opp andre veien. Men så vil du ikke se hvordan det utvikler seg? Nei, men for da, jo, jeg kom tilbake igjen, da, for jeg snudde på en måte i rundkjøringen i stedet for å bare svinge inn til venstre der. Ja, ja. Og da får jeg se da, at han fyren fra den hvite bilen, han tar tak i han, syklisten, og drar den over veien. Så for nå skal vi stå her og snakke sammen, og da kommer en ung pakistansk gutt bare, hei, du kan ikke gjøre sånn. Hva er det du driver med her, da? Ja, det var ikke, jeg tror ikke han var så aggressiv en gang. Men det virket som om han der i den hvite RAV4-en tok noe fra han, syklisten, altså, om det var mobiltelefon, altså et eller annet sånn, og reiv ut av hendene på han, og da så det ut som pakistaneren sa sånn, hva, hvorfor gjør du, du kan ikke gjøre det? Ja. Jeg kan gå til en annen generasjon som snakket perfekt norsk, det fikk ikke jeg med meg. Og benyttet bilisten seg da rasisme mot pakistaner? Nei, men det var ganske iltert der, det var ganske iltert, og jeg tenkte, altså i sånne situasjoner blir jeg så rolig, jeg tenker, det er ikke noe vold forløpig, så jeg tenker, dette her er ikke mitt problem. Ja. Ha det bra, situasjon, jeg kjører hjem. Klassisk medmenneskelighet. Altså, jeg får lavere puls. Jeg får lavere puls av det. Fy søren, du får nedsatt puls, rett og slett. Kanskje lavere blodtrykk også, for den saks skyld. Kanskje. En ting som jeg synes er rart, det er for eksempel da folk som er altså svorene antirasister. Mm. De er veldig opptatt av at alle mennesker er like, og at de særdeles i het ikke tenker på rase eller etnisitet når man ser et menneske. Mm. Vil de aldri komme til uavhengig av aggresjonsnivå slumpe ut med rasisme hvis det er vær stille du har pakkis! Altså, kan ikke det skje med noen som skriver fast i Klassekampen for eksempel? Jeg tenker jo at jeg skal ha selvkontroll nok i en sånn oppildnet situasjon. Selv om jeg er veldig, veldig sint, så skal jeg ikke gå til det rasismekortet. Så jeg tror ikke jeg hadde gjort det, altså. Nei, du hadde ikke. Jeg vet ikke, jeg bare lurer på om folk som da er veldig mot rasisme, jeg er også veldig mot rasisme, det er ingen som er for, det er ikke så mange i hvert fall, at jeg liksom hadde
kunne det ha skjedd meg? Ja, jeg tror det kunne ha skjedd meg. Ja. Ja, jeg tror også det kunne skjedd deg. Men jeg, ikke deg, Bjørte. Ikke meg, tror jeg. Nei, tror du ikke det? Nei, jeg kunne sagt mye annet stygt. Da må vi roe oss ned der. Nigger! Ja. Nigger! Du hadde ikke gjort det, Bjørte. Nei, jeg hadde ikke gjort det. Men du kunne jo for eksempel, hvis det hadde vært en dame som hadde blant seg sånn. Kjong fyr. Eller kvinner. Hvis det er, sånn, hvis det er en kvinne, så poengterer du at det er kvinne. Hold kjeft av kjæring! Ja. Så er det sånn, hvorfor er det så viktig at det er kjæring? Eller, altså, hold kjeft tjukken! Ja, det kan være alle andres utseende. Det skal man liksom egentlig ikke gjøre. Men det er verre kanskje å si da N-ordet enn å si T-J-ordet, altså tjukken-ordet. Ja, riktig. Tjukken er på det, ja, det kan du gjøre noe med. Eller K-J som... Kan ikke gjøre noe med hudfargen din, ikke sant? Nei. Eller K-J som Kim Larsen skriver det. Ja. Det er litt spesielt. Men... Ja, den er for de spesielt interesserte. Ja, men programmet vårt er for de spesielt interesserte. Ja, ja, okay. Ja, det var litt om meg. Jeg fikk trent og har hørt på kjempet. Ja. Bjørte, skal vi sette ordet over til deg? Gjerne. Jeg tok taksibil i går. Ja, og der hadde jeg fra NRK til Oslo sentrum. Pris? Pris til Follestad skulle jeg. Pris var... Follestad? Ja, men greiene er jo... Men Follestad på Oslo? Ja, men jeg skulle noe annet rett ved siden av der, så da tenker jeg... Horehus er det du? Nei, jeg skulle på teater. Men så er greien at nå merker jeg virkelig at man må være selektiv med hvilket taksiselskap man kjører med. Ja, for det noen er jo en hundrelapp dyrere, virkelig per tur. Ja. Men er det ikke litt sånn... Er du litt styrt av pris, eller er du styrt av service? Pris. Nei, det er rart. Riktig. For innen drikke, altså museerne, så er du ikke så opptatt av pris. Det er du mer opptatt av på en måte det beste. Ja, det er sant. Ja, for du kjører kremant, men du drikker champagne, for å si det på den måten. Ja, jeg skjønner. Nei, men så var jeg der. Nei, greiene var tante. Hva gjorde du på Follestad? Jeg kjøpte to skjorter. To? Ja, men greiene... Du tok drosje til Follestad nede i byen for å kjøpe to skjorter? Ja, men jeg skulle rekke et møte klokka to. Men greiene var bare det at han, drosjesjåføren, jeg hadde sagt, kan du kjøre meg til Follestad nede i byen? Svarte han ikke noe, så bare snudde han seg sakte mot meg og så meg inn i øynene. Så tenkte jeg, shit! Han så veldig skummel ut. Ja, ja. Men så var det bare at han var litt tungført. Ja, det tenkte jeg, absolutt. Ja. Men det var ikke sånn at han snakket seg sånn, hei, hei, Bjørte, går det bra med deg? Nei. Stemmen hans var dyp og malmfull. Ja. Men greien var bare at han var litt tunghørt, så jeg måtte si det, kan du kjøre meg til Follestad? Ja, da virker man så sint med en gang. Ja, man gjør det. Prøv å smile og si det. Prøv å si det på en veldig måte, veldig høyt. Kan du være så snill og kjøre meg til Follestad? Ja, de ble sint uansett. Ja, de ble sint uansett. Men i det jeg hadde kjørt av gårde, så fant han drosjesjåføren fram en pakke med våtservietter. Ja. Og så mens vi kjørte nedover der, så... Da tenkte du, nå må jeg knipe igjen rumpehullet. Ja, det tenkte jeg virkelig. Men i stedet for så skulle han vaske ørene, hele ørene sine, bak ørene sine, rundt omkring, og så tok han en ny serviette, og så kikket han på servietten først, for å se om det var noe dritt etter ørene. Og så vasket han seg med en ny serviette i nakken og rundt omkring, og jeg synes ikke det var så veldig appetittlig. Og det er grunnen til at jeg stort sett bruker Oslo Taxi når jeg tar... Oslo Taxi, ser du. Var det det? Jeg velger alltid Oslo Taxi. Nei, det er sant. Jeg tar alltid Oslo Taxi. Sier du det? Men det er altså når jeg tar taxi fra Oslo sentralstasjon, så tar jeg ofte denne litt ukjente parkeringsplassen som ligger da under byporten der. Altså i undergrunnen. Ja, i undergrunnen. Ja. Undergrunns drosjeholdeplass. Ja. En drosjeholdeplass hvor Oslo Taxi ikke eksisterer. Jeg tror ikke de tør å være der, for det er så farlig miljø der. Men der er det mye billigere drosjeselskaper og hyggeligere drosjeselskaper enn Oslo Taxi. Det er veldig mange drosjeselskaper nå, synes jeg. Og Oslo Taxi tror jeg er det dyreste. Oslo Taxi? Nei, det er det som heter Skandinavia Taxi. Ja. Det er stein. Var det Skandinavia-låt? Det føler på hver tur, så er det nesten sånn 80-100 kroner dyrere. Men det som skulle fortelle, så var viktig da. Senere på kvelden så tok jeg meg et glass. Ja, det er ikke overraskende. Du gjør det stort sett hver kveld. Nå begynner du å bli bekymret for deg. Ja, jeg er bekymret selv. Men så møtte jeg en veldig hyggelig fyr som hadde jobbet med Steinar Sagen. Han hadde jobbet på han hadde vært produksjonsassistent på en film som du hadde jobbet på. En film som heter Sort Hvitt. Ja, altså det prisvinnende kortfilmen jeg spiller inn i nynazist. Ja. Husker du hva han het? Ja, jeg husker hva han het. Husker jeg hva han het? Ja, hva het han da? Han het Tommy Karlsen.
Åja, Tommy Karl. Ja. Proffen, ja. Proffen! Ja, men han har jo jobbet med på Lillehammer nå, det er ikke noe... Ja, men jeg synes det var gøyere å si ja, sort-hvitt, ja. Åh, så ødelig ja, for deg selv. Ja, nei, men egentlig var det vel en historie med at han hadde jobbet med det lenge. Ja, ja, ja. At han jobbet med det mange ganger. Jeg har jobbet med Proffen lenge. Men så Proffen var først superstjerne i Døden på Oslo S, så ble han produksjonsassistent i en kortfilm som du var med, ja. Og så ble han superstjerne igjen i... I Lillehammer. Mm. Ja. Gå opp og ned på Proffen. Ja, ja. Men jeg vet at Proffen sannsynligvis hører på også, så da han møtte, møtte deg i går, så tenkte han, åh, dæven. For han, jeg tror han liksom hører på det meste av det vi lager her på radio. Bjarte Fuglien, tenkte han da. Ja, Bjarte Fuglien, det kommer vi til å få høre om forhåpentligvis på radioen i morgen. Og kanskje Bjarte forteller at han møtte meg. Var det snakk om det? Jo, men jeg sa, dette kommer vi til å snakke om i morgen. For han hadde ikke fått med seg at vi var i gang med en ny sesong. Nei, det er ljug, ass. Det er konkurrering, det lover jeg, Proffen vet det. På gamle episoder så sa jeg, vi holder på dette i tredje uke nå. Hvis han da møtte deg i går, så vet han bedre enn at han skal høre på gamle episoder. Han må jo høre på ferske episoder for å høre sitt navn omtalt. Han må jo sitte nå og sitret etter at du har fortalt om skjortekjøp og Follestad og drosjeselskap. Ja, nå kommer de liksom. Ja, når blir det? Når kommer jeg? Møter du Pelle også, eller? Nei, dessverre. Hva med Lena? Noen andre fra Kasti, Døden på Oslo S? Nei, dessverre. Rart for det, Pelle og Proffen, de er nesten aldri sammen lenger. Nei, det tror jeg ikke de er. De var jo sammen på den filmutdelingen, hva heter det, Amanda? Prisutdelingen, Amanda. Der var kommet de sammen. Åja, så hyggelig. Det var gjenforent. Det er veldig stort. Tore, nei, det er ikke rom til meg, og det passer bra, for jeg har ikke opplevd den. Det eneste jeg har opplevd som skiller seg fra det jeg var med. Det er bare litt grann cola, sier. Hva sier du? Det er ikke rom til deg, men det er bare litt grann cola. Nei, det var at jeg spiste en annen type fiskekaker enn det jeg vanligvis gjør, og da skjønner du selv hvor kjedelig det er. Lakseburger i stedet for vanlig sånn med seg. Har du smakt det? Nei. Det smaker helt fint. Laks er så billig at du bruker å kjøpe det i kakeparten. Nå er det jeg som har ordet. Har du lagt merke til det med fiskekaker? Når du legger det på panna, så jeser de seg ut. Det husker du. Det husker du. Du har en selektiv ukommelse, du. Ja, det har jeg absolutt. Nei, i går så bytta jeg ut hys og torsk med steinbytt med gressløk i. Men det er det vanlig, det. Ja, det er vanlig, men jeg har aldri gjort det før. Jævlig godt. Oh. Faen så godt det er. Altså. Ja, det er godt altså. Ja, fyte rakkeren sin. Takk for gode historier og dårlige historier, og altså, takk for historier. Takk for historier. Ja. Neste låt er vel til deg, Bjørte. Dette er Rehab med Amy Winehouse. Ja. Radioresepsjon. NRK P13. Veldig mange gode tips vi får inn til desken her i RR om saker dere vil at vi skal plukke fra hverandre. Det er så fiffig å si. Plukke fra hverandre, liker dere å si det? Eller fofo. Ja, eller fofo. Det var du som begynte med fofo, så det burde du le av. Ja, jeg bruker le av det, men jeg kan anerkjenne det. Jeg skal ikke være streng mot deg, Bjørte, fordi du sier fofo når jeg sier fiffi. Det er ikke kult. Det er veldig kult. Men liker dere å si plukke fra hverandre? Jeg synes det er helt greit, det er ikke noe jeg bruker veldig mye. Gå etter i sømmene synes jeg er mer, passer bedre for meg. Pelle fra hverandre, like. Ja, for du er litt mer den folkelige svungen over det hele. Skal ikke si proffen fra hverandre, Bjørte, når vi først er inne på Nei, proffen fra hverandre. Du må være litt på, altså! Pelle og proffen! Shit! Det er jo din jobb å drive med det greiene der. Jeg lukker igjen døra der, så vi forstyrrer resten av NRK. Bråket vårt, som noen kaller det. Skal jeg fortelle? Jeg fikk en idé som du kan bruke i sommer, Bjørt, som jeg har skrevet ned. I sommer? Altså neste sommer? Nei, jeg fikk ideen i sommer, men Bjørt kan bruke den når som helst. Jeg skrev den ned, for jeg kan ikke bruke den. Og det var ordspillet spøkeskinke. Det kan du bruke til noe. Du kan basere en hel sketsj på det, kjenner jeg deg. Det er noe for gamle Holger Nilsens metode, det der, egentlig. Ja, men det er vel litt arven der, kanskje stilen din kommer fra. Ja, antageligvis. Så spøkeskinke, det er bare å ta. Ja, hva skal man... Jeg liker ordet veldig godt. Jeg tenkte A1, eller A4-løsningen, vil jo være, for A1 er jo veldig svært, men A4-løsningen vil jo være for eksempel da at du kjøper, at du er på Gutta på Haugen, som er en delikatesseforretning her i Oslo, og så kjøper du en skinke, og som skremmer deg, for eksempel. Skal vi prøve å spille det ut? At jeg er en av gutta på haugen, står bak disken. Ja, det jobber jenter her også, bare så det er sagt. Hvem vil være da den som er på andre siden? Bjørte. Jeg kan være på andre siden, ja. Nå må du tenke gjennom hvordan dette skal utspille seg. Jeg står bak disken. Kommer du inn? Jeg skulle hatt noe spøkeskinke. Ja. Nei, for der ødelegger du poenget, mener jeg da. Nå skal jeg regissere. Ja, ok, jeg skal ta det. Jeg skal spekeskinke. Jeg har hatt litt spekeskinke. Det kan du si. Ja, det kan... Nei, du kan ikke si det. Nei, du kan ikke si det. Hva skal jeg si da? Skinke. Åja, jeg skulle hatt litt skinke. Ja, da har vi denne her. Ja, hva slags skinke er det?
Du har ikke, det er du som har surret det til seg der. Men jeg tror egentlig Bjarte må skvette eller, nei, nei, han skal ikke skvette når han kommer hjem. Sånn, ja, jeg skjønner hva du mener. Han skal skvette når han kommer hjem, ok. Husk på det, også en annen ting når det kommer til spøking, er at spøking er ikke noe som gjør at du skal skvette nødvendigvis. Vi kan ikke lage noe masterclass i sketsjeskriving med dette utgangspunktet her, i hvert fall. Men jævla fin inngang til det vi skal. Men skal vi bare ta spillet her da? Jeg skulle ha hatt litt skinke, jeg. Ja, her har du, denne her er veldig god. Er det spøkskinke? Åja, for jeg tenkte spøkeskinke at det var skummelt, det. Åja, faen! Det tenkte jeg jo! Kuleskinke, ja. Spøkeskinke! Ja. Det var bra, for det er jo overraskende. Ja, det var overraskende. For jeg tenkte, jeg skal ha skinke. Åja, den skinken her er veldig god. Ja, sånn! Åja, beklager, jeg glemte å si at det var spøkeskinke. Ja, sånn er sånn. Det jeg tenkte var... Har du en annen type skinkestein av... Nei, kan jeg fortelle hvordan jeg har sett for meg sketsjen? Du går og kjøper spekeskinke. Hvem du? Bjarte. Ja, men du ser på ham, men folk ser jo ikke det. Faen, jeg vet ikke, noen ganger så glemmer jeg at det er radio, ikke TV. Og da... Man må ha fått kamera inn i studio, skal man liksom se på det og ha radio sånn en gang? Man filmer Bjarte, er å kjøpe seg en spekeskinke på gutta på haven. Han kommer hjem, og om natta så våkner han av at det knirker på loftet. Og når han kommer for å spise spekeskinke til frokost, så er han borte. Og så kommer han tilbake på gutta på haven for å klage, og sier han, skjedde, jeg kjøpte en spekerskinke i går, men også knirka det på loftet natt, og nå er den borte. Ja. Det var ikke noen spekerskinke, det var en spøkeskinke. Ja. Noe der sånn, er dratt mer ut, og det er greit. Skjønner. Men kjapp sketsj, så tror jeg min løsning var den beste. Ja. Men la oss nå bare legge... Og din løsning også, at det, faktisk, ja, at, løsning at det var morsom skjenke, liksom. Vi er ferdige der med det. Det skal handle mer om sketsjer, for du har nemlig skrevet og forberedt en sketsj til i dag, Tore. Ja, og den er en sketsj som, og det er noe vi skal da gjøre live her i studio, og det er en sketsj som heter Årsmøte i Ja Foreningen. Mm. Og det er... Hvor har du hentet inspirasjon? Det er egentlig noe Bjarte ofte sier når han kanskje er litt sliten eller sånn, ja. Så sier han sånn, skal vi gå og spise lunsj? Så sier Bjarte, ja! Ja, det er ofte, det er en litt sånn gammel sånn herreklubb. Ja, jeg skjønner. Og dette er en slags herreklubb, denne Ja-foreningen. Det er tre menn som har årsmøte. Mm. Og så er greia at de sier ja hele tiden, og det heter jo Ja-foreningen, så det er jo ikke så rart at de gjør det. Men det som er formgrepet her er at vi skal si ja, men vi skal si det sterkere for hver gang vi sier det. Ja, okay. Så, begynner ganske høyt da. Nei, det må ikke begynne høyt, for det er veldig... Og dere skal få kikke litt gjennom manuset før vi går i gang. Ja, ja. Så dere skjønner hvor dere må ligge. Hvis du begynner, ja, så går det ikke, rett og slett. Det må bli små nyanser høyere for hver gang. Hvor mange ja-er er det vi skal gjennom hver, sånn cirka? Åh, hver ja, nei. Altså, til sammen er det en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ja, en 10, 15-20 stykker sammen. Altså, cirka 7 på hver, da. Må ikke begynne høyt, ja, det er riktig. Så du vil få litt regi og sånn etterpå. Det kan bli morsomt. Det er litt sånn der, en råsjans å ta. Man vet ikke om det blir bra. Det er ikke sånn i radioresepsjonen at vi dreper våre darlings. Alt som vi lager, det kommer på lufta. Det er ikke noe sånn, jeg har i sketsjarkivet mitt så har jeg en 200-300 sketsjer som jeg ikke har tatt enda, men jeg skal finjustere. Altså, det er ikke sånn. Alt vi lager kommer på lufta. Det er riktig. Så årsmøte i AA-foreningen er det neste på programmet. Seattle. Vi skal til Eddie og hans kumpaner i Pearl Jam. Dette her er sangen om en gutt som plutselig snakket i klassen. Jeremy. NRK P13. Jeremy var det med Pearl Jam, og om han snakker i klasserommet eller røyker pott i klasserommet, det er det ingen som egentlig vet, men det er mer nærliggende å kanskje tro at han snakket for første gang i klasserommet enn at han plutselig bare fyrer opp en spliff. Ja, for meg er det alle de tekstene fra de store Seattle-gruppene på 90-tallet er veldig vanskelig å forstå. Ja, litt sånn, det er mye humbug i Hamburg, hele greia. Litt sånn Dumb Dumb Boys-tekster. Ja, det er bare sånn, jeg har vondt i nesa, men dagen er lang! Ja. Som er, høres kult ut, men det betyr ingenting. Nei, det er ikke det. Så lenge du tar av på overkroppen og synger med troverdighet, så kommer du unna med det. Jeg skal pensle over til noe annet som en god venn av meg pleier å si, feilaktig. Fordi han vet at han vet ikke at det heter pensle over. Ja. Han trodde det er Vidar Jostal jeg snakker om, som er produser og regissør. Hei, Vidar! Her, og en god venn av oss. Skal vi ta den historien om at han har lest en ganske spennende roman, Alpinisten av Paulo Coelho. Ja, det var...
Ja, det var det han trodde. Ja. Ja, men da, ikke sant? Jeg hadde ikke lest boken. Nei, han hadde ikke lest den. Han hadde på lista mi, så har jeg blant annet alpinisten. Vet dere ikke det, gutter, at vi må gjøre om sannheten, for sannheten er for kjedelig. Vi må lage interessante historier her på radioen. Du kan ikke fortelle noe som åpenbart ikke er sant, for han kan ikke ha lest en bok som heter Alpinisten. Og fremdeles tror jeg det er en alpinist det handler om. Nei, han sa, jeg har en liste over bøker jeg har lyst til å lese, og Alpinisten er en av de. Har du lest den? Hvilken er Alpinisten? Ja, den er Pablo Coelho. Ja, ikke sant? Da blir det mer troverdig. Skal vi lage en sketch ut av det også, sånn som vi gjorde med den spøkeskinken i sted? Eller skal vi rekke ikke nå? Det er altså årsmøte i JA-foreningen, ikke noe lydkulisser og sånt, men jeg vil at folk skal snakke på en sånn gammeldags stiv måte, sånn ja, hei, hei. Mm. Og så er det da sånn at sketchen, den har en utvikling i form. Det var form, godt å høre. Som handler om at ja blir sagt høyere for hver gang. Naturlig dramaturgi der. Ja, så man må begynne ganske lavt. Og da tror jeg vi bare skal sette i gang. Ja, jeg ville anbefalt, hvis jeg skulle lage den lydkulisse her, jeg hadde anbefalt en sånn gammelt bestefars eller noe sånt som sa TikTok, sier altså, ja, i bakgrunnen. Ja, ja. Det kan jo folk se, høre for seg da. Det får være ditt årsmøte i JA-foreningen, lydkulisse. Hva skal jeg gjøre det med lydkulisse? Hjertelig velkommen til årsmøte i JA-foreningen. Først et opprop. Harald Krangstad. Nå er det bare rot. Det er også etternavnet hans kommer også etter Harald. Ja, Harald Krangstad, det står. Og så må du ta det rolig, Sten. Ja, det skal være rolig. Hjertelig. Nå tar vi det. Si vær så god sånn som regissører. Vær så god. Hjertelig velkommen til årsmøte i JA-foreningen. Først et opprop. Harald Trangstad. Ja. Tarald Ingstad. Ja. Første post på programmet. Godkjenning av referat. Harald, godkjenner du referat? Ja. Og Tarald? Ja. Flott. Da kan vi gå i gang med første punkt som er... Ja. Vi må vel godkjenne agenda først. Ja, det er sant, Harald. Godkjenner du agenda? Ja. Tarald? Ja. Flott. Harald, du kan gå i gang med første post på programmet. Første post er valg av styre. Knarald Tingstad, ønsker du å sitte som styreleder i 2 år til? Ja. Og Tarald Ingstad, ønsker du å fortsette som vara? Ja. Flott. Ferdig med første post. Neste post er eventuelt, Tarald. Ja, jeg ønsker å foreslå en vedtektsendring. Jeg vil at foreningen skal skifte navn fra JA-foreningen til JA-foreningen, Harald. JA til JA! Knarald. JA til JA! JA! Da var det enstemmig vedtatt. På eventuelt har det kommet inn et forslag om vi ikke skal slå oss sammen med NEI-foreningen. Tarald? Ja! Harald? Ja! Og jeg, Karal, Knarald, sier ja! Enstemmig vedtatt at JA-foreningen ønsker å slå seg sammen med NEI-foreningen. Da er møtet hevet. Tarald og Harald, skal vi gå og ta en pils? Ah, det var jo dødt. Det var kjempegøy. Det er den beste sketsjen. Nå vet synes du, ja. Jeg synes min er den beste. Og synes du er din er den beste? 2 av 3 synes dette er den beste sketsjen. Så du synes ikke at Bjartes sketsjen din er den beste? På ingen måte. Men jeg vet nå at Paul Thoresen, som sitter i vårt nabona, han er forbanna nå. Ja, men herregud, vi er jo på radio nå. Vi er på radio. Dette er kunst. Dette er det viktigste vi gjør her i NRK. Det er riktig. Ok, takk for sketsjordet. Jeg synes det var meget vellykket. Så kult å høre. Kjempebra. Ja! Ja! Vi skal til de snille guttene i Ghost. Dette er Dance Macabre i radioresepsjonen på NRK P13. Radioresepsjon NRK P13. Oi, oi, oi. Nei, dette er jo koselig. Dette er veldig koselig for meg, som er jo veldig glad i Ghost, vet du. Det har kanskje dere fått med dere i studio i hvert fall. Jeg mener jeg har hørt noe du snakker om det, ja. Jeg har jo bestilt... Kul understatement. Ja. Jeg bestilte billetter, jeg vet du. De kom jo til Oslo Spekulum i slutten av februar. Og det var jo da, det fikk jeg vite etter at jeg hadde bestilt billetter til Ghost i Globen i Stockholm. Så nå må jeg på begge. Hvor bor du sånn i Stockholm? Hvor jeg bor på Sheraton. Gjør du det? Ja, jeg håper det. Nei, jeg bor på det hotellet som vi diplomat, var på sammen. Det er jo så digg. Diplomat er det beste hotellet jeg vet om. Ja, men da... da får du bo der da. Ja, ja. Diplomat, du skal jo sannsynligvis ikke bli med meg til å se Ghost i Stockholm, så vidt jeg kjenner deres musikksmak. Ikke det blitt med til Stockholm, men kanskje vi kan gå ut og spise eller noe. Ja.
Jeg drar med kona, jeg har lurt kona med på dette her. Ja, hun, men hun er også fan av gruppa? Nei. Fan av deg, si? Ja, hun er mest fan av meg, og så Ghost på en god 15. plass, tenker jeg, i livet sitt. Ja, vi møtes på Rish etterpå. Rish viser deg, ja. Har du aldri vært i Stockholm før? Jeg har vært sammen med det. Rish, jeg vet ikke hva det er. Vi spiste jo på Rish, det koker jo på Rish. Ja, da vil jeg spise kjøttbull der. Ja, hvis du skal ta kokain et sted i Stockholm, så er det på Rish. Først kjøttbull der, og så kokain, så er det dit man går. Det er helt riktig. Og så kan man hjem. Det som er deilig med hotelldiplomat, er at de rer opp for deg på ettermiddagen. Ja, men det gjør de på Sheraton også. Ja, gjør de det? Ja, det gjør de. Det er ganske fint. Jeg bodde der nemlig i sommer, jeg. Det er, jeg står ikke tilbake for diplomat, altså. Diplomat er, det som er problemet med diplomat er kanskje at det er litt for rike folk som er der, altså sånne der guffende rike folk. Det er litt sånn service-aktig. Grever og sånn, skjønner du? Ja, og grevinner. Og grevinner. Jeg har ikke sett noen grevinner der, men ja, det er mulig grever og grevinner. Med sånne skjerf i halsen, vet du. Ja, det er litt skjerf i halsen. Ikke fordi det er kald, men fordi det er stilig. Men vi bodde jo der, det var ku, vi var rå folk fra. Ja, vi var råfolk, og det synes jeg er kult at det er grevinner og råfolk fra Oslo omgås hverandre. Jeg liker veldig godt at grever og grevinner, svenske grever og grevinner som bor på diplomat, ser at vi liksom, bønnene fra Norge kommer og bare på med bolgen, altså ikke bolgenser, men vi har vanlige klær og kommer inn og har råd til å bo der. Ja. Kunne hatt bolgenser også. Det har vært en slags protest nærmest. Ja, mot adel, altså den svenske adelen. Vi skal til Jakkemag, ass. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Se fram Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Vi er i gang med Aktualitetsmagasinet, eller AKMAG, som vi sier når det går litt sånn fort i svingene rundt desken her. Hva har du til AKMAG i dag, Tore? Jeg har på en måte hovedoppslaget i AKMAG i dag er jo en sak som har så mange fasetter at vi kommer til å bruke hele dette stikket på denne, sånn som jeg ser det. Ja, sier du det? Og det er jo fordi det er Emil og mange andre som har sendt inn denne, eller Emil, som noen også heter. Emil Solitangen? Nei, ikke Emil Solitangen, han har også sendt Emil Solitangen. Emil Solitangen. Vi tar det etterpå, ja, okay. Det er altså Emil som har sendt inn dette, og han skriver en hobbypilot fra Rogaland, og det er ikke starten på en limerick, tok saken i egne hender og tegnet en fuck you-finger med hobbyflyet sitt i protest mot bomringen. Ja, altså, som han kunne se da på GPS-trackingen hans, at det ble, han har, liksom, tidligere så har vi noen som har løpt og syklet peniser og sånn i Oslo-området, han da flydde en fuck you-finger. Jeg seilte jo en penis i Holmestrandsfjorden. Du skjelte en penis, sier du? Hei, Erik By. Hei, Erik. Jeg skjelte en penis i fjor. Gleder meg til å endelig få møte deg i himmelen om noen år. Hva synes du om denne protesten? Og så skal det jo noteres her, som er en helt egen diskusjon. Jeg synes det er todelt. Det er egentlig todelt, men la oss bare begynne med... Fordi piloten heter altså Klaus Nødland. Klaus Nødland. Og flyr altså et mikrofly... med protestflyving. Nei, Tårne, jeg skal ikke Nødland, jeg heter Nødland. For du tenker at når man er ute og flyr, sier sånn Tårne, dette er Bjørte Kjøstheim, Bjørne Lande, at det alltid er fullt navn når du det er litt offisielle kallesignaler ute og flyr. Ja, Bjørte Kjøstheim, du er klart å lande. I en sketch om denne personen, så hadde det vært perfekt hvis de snakket med Tårne og brukte etternavn, faktisk. Ja, for dette er jo... Så det går an å legge godvilja til hvis man vil produsere humor, ikke sant? Han overgår jo Captain Speaking, som er denne gamle Monty Python-sketsjen med skyhøye pilotkneløft. Ja. Og Roger-scenen også i Hjelp i flyr. Jo da, absolutt. Men Roger, ja. For Klaus Nødland, det er nesten for godt å være sånn. Ja, jeg blir glad. Jeg tror han har endret navn, er nesten sånn. Det kan godt hende, faktisk. Men i hvert fall, så er det noe... bedre Nødland enn bare Crash. Crash Nødlandsen. Klaus Crash. Klaus Crash Nødlandsen. Jeg har faktisk ikke tid til å snakke med det. Man spiser skiva meg med spøkeskink. Eller ja, i hvert fall ja, det var det du mente. Unnskyld. Nå går det fort her. Det som er, så er det på desken her i Aktualitetsmagasinet. Jeg tror det er rett at du kommer til å bruke hele stikket på denne saken. Det er det mer nå. Jeg har ikke begynt engang. Det første jeg vil si er at jeg tror ikke det finnes et menneske i verden som er mindre bekymret for klimaendringene enn Klaus Nødland fra Stavanger, som velger å fly en fuck you finger mot forhøyde bomsatser i området
rundt Stavanger. Da er du ikke redd for masse migrasjon og havnivåstigning. Da tar du det lugnt. Nødland tar det lugnt. Altid vært klimaskeptiker. Ja, men ikke sånn at han kjører rundt med et passasjerfly og lager fingre. Han sier at han ofte han har hatt flysertifikat helt siden 1980 og flyr stadig til Sverige eller Tyskland på forskjellige småturer. Da. Men tror du, for det første må være litt kritisk til den fuckerfingeren han har laget da, i luftrommet. Er det over Rogaland der? Ja. Ja, så er det, altså hadde du vist meg bare krusedullen der, så hadde jeg ikke tenkt at det var en fuckerfinger. Det er ikke en perfekt tegnet fuckerfinger. Ja, den er ganske bra, egentlig, men den er litt så karikert. Det er viktig at man sier at dette er en fuckerfinger. Ja. Er det en fuckerfinger der? Ja. Men begynner man å fly en penis, kanskje, før man kan fylle en med en fuckerfinger? Jeg kan jo bare si at... For det, altså den midtfingeren, altså selveste fingeren som er oppe og står, altså den lange fingeren i fuckerkonseptet, skal jo illustrere en penis. En penis, ja, det skal det. Og det er jo det, og jeg ser jo da, han har jo, hvis jeg har forstått det riktig, så kommer han fra nordvest, og så flyr han inn da den første pekefingeren, som ligger nede, så gjør han langefingeren, og så da ringefingeren, og da ser det ut som han tenker sånn, skal jeg bare gå for penis? For nå har jeg penis. Ja. Og så bare liksom slurver han med to da ekstra fingre på slutten. Ja, for de to siste der, så kanskje han har blitt gått tom for fuel, ikke sant? Ja, for det første må jo faktisk være tommelen. Ja, nei, den er ikke helt bra. Den er ikke bra, altså. Ja, men det kan være fra tårnet oppe. Nødland, nå følger vi med deg. Er dette? Nå vil vi se hva du holder på med. Ja. Er det penis? Nei, jeg er ikke ferdig enda. Skal bare legge en fuck you finger ferdig først. Og de tårnene, som selvfølgelig også er berørt av mompengesatsene i Rogaland, så er veldig bra, Nødland! Veldig bra! Dette støtter vi! Jeg tror jo også problemet kan være hvis han... Gjør det bra, Nødland! Gjør det bra! Hvis du kommer inn, så skal du få skjeve med spekesynk. Han kan ha begynt på en penis, og så sier Torne, Nødland, sier han, ok, det er mottatt. Han har aldri hørt den vitsen før, han. Han har ikke det. Nødland, det er sola. Nødland! Hva er det du mener? Hva er Nødland? Er det navnet mitt? Det er Ystavann, synes jeg forstår. Så han er en fyr som ikke er bekymret for klimaendringene, og det er litt deilig å vite at folk tar det med ro, men han er veldig stresset for disse økte bomsatsene. Ja. Men jeg tenker, man demonstrerer jo med det man har, holdt det på å si at han har mulighet til å gjøre dette. Jeg synes det er litt sånn misunnelsesverdig. Han er mikroflyger, han må bruke mikroflyger. Hadde jeg for eksempel vært sånn klovn med å lage sånn ballongdyr og sånn, så hadde jeg laget en fuckerfinger jeg også til pengesatsprisen. Jeg tror nok jeg hadde laget en bomstasjon, jeg, heller. En bomstasjon som jeg hadde stukket hull på. Ja, det tenker jeg det er en greit statement, ja. Hvor er det å lage bomstasjoner av sånne lange ballonger, tror du? Jeg tror... Litt sånn som med Nødlands fuckerfinger i lufta der. Kan man, altså hvis du bare prøvde å lage, så har du brukt mange timer på å lage en bomstasjon i sånne ballongdyrballonger. Ja. Og så, hva er dette? Det er en bomstasjon. Har du klart å se det, liksom? Husk på det, Steinar. Og det gjelder deg også, Bjørte. Og meg også, ja. At en bomstasjon er ikke en generisk ting som folk har et godt bilde av lenger. Fordi nå er det jo bare et jævla fotoapparat, eller en sensor. Ja. Det er ikke den der store portalen som, oi, nå kjører jeg inn i Oslo, og så har det 12 kroner. Husker du bomstasjonen som var Lier der? Kjelstad-bommen. Og den, altså den, hver gang jeg ser filmer som handler om noen sånn thriller og sånn fra grensa til Meksiko, USA-Meksiko, så tenker jeg på Lierbommen. Jeg ser det, de skal kjøre over der. Det er på en måte vår grense til Meksiko. Det er Kjelstad-bommen. Ja, Drammen er vært Meksiko. Ja, det er kult sagt. På alle mulige måter. Ja, vet du hva? Skal vi ta en låt nå, eller? Ja. Eller skal vi ta en sak til? Nei, jeg synes vi skal ta en låt til, og Tore sa jo også at vi skal bruke hele dette stikket på denne gode saken. Ja, men det trenger ikke være noe sannhet. Nei, men vi har holdt på ganske lenge. Har vi det? Ja, vet du hva? Kanskje det er litt fresht å ta en låt nå? Vi skal ta 2-3 i neste stikk, altså. Ja da, vi skal gjøre det. Selvfølgelig. Dette er Grant Lee Buffalo med deres Fuzzy. Dette er radioresepsjonen NRK P13. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Trond Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i butikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Aktualitetsmagasinet, som du sier så fint der i ringelen, Tore. Og vi har fått en e-post her fra en, jeg er ikke så opptatt av kjønn, men det er en som heter Trine, så det er jo da en kvinne. Det er jo, altså hvis når man først da deler kjønnen i to, eller i 20, så er det jo litt hyggelig for oss at kvinnfolka også sender e-post til oss, for vi er ikke så bortskjent med det. Men Trine skriver i hvert fall her,
Hei, sen gutter! Nei. Sannsynligvis fra Østfold-området. Mm-hmm. Sverige har den siste tiden hatt en oboi-krise som har skapt et enormt svartebørsmarked på eBay, Finn og så videre. Nå har også Norge blitt til dels rammet. Folk har blitt helt kokoloko og er villige til å betale flere hundrelapper for noen gram med denne sjokoladedrikkpulveret. Mm. Det er helt hinsides at folk reagerer slik, og ikke minst oppmerksomheten rundt dette i media. I det hele tatt, hva tenker dere rundt dette her fra Trine? Hva skyldes denne krisen egentlig? Det er en feil i produksjonsanlegget til Oboi. Altså, de skulle oppdatere anlegget sitt, men så har de ikke da fått de riktige reservedelene for å oppjustere da disse maskinene. Kan jeg stille et spørsmål som det sikkert egentlig heter? Er det sånn da at Nesquik ikke er et alternativ? Er Oboi så mye mer populær? Ja, jeg synes i hvert fall at Nesquik er noe helt annet enn Oboi. Nei. Jeg måtte ha Oboi før. Ja. Jeg drakk jo ikke melk, for jeg likte det ikke. Liker fortsatt ikke? Nei. Men er det på grunn av merkevaren, eller mener at smaken er så markant forskjellig? Så Nesquik er en sånn grovkorn og mørkere. Oboi er lysere i sjokoladen. Jeg er redd for å si dette i frykt for at dere skal på en måte le av det nær meg, men for meg er det hip som papp om det her Nesquik. Jeg må jo også si at jeg føler det på samme måte. Og jeg er slank, så det er sånn sett så har du et alibi der. Altså, vi slanke synes også det er greit. Men det er jo ikke noe sånn, for det er lenge siden jeg har kjøpt Oboi eller Nesquik. Bra, Steinar! Men jeg skjønner ikke, er det noe i dette Oboien som gjør at folk blir avhengig av det? For det går, jeg ser på Finn her at det er en Oboi-pakke som går for 3000 kroner. Nei, men i helvete. Det er helt idiot. Hva er gærent med folk? Årgangs-Oboi i så fall. Hva sier du? Da må det være årgangs-Oboi. Jeg synes du skulle si årgangs-Alexandersen. Men det var fordi jeg trodde det. Men jeg synes det mest overraskende er at det er så pengesterke folk som driver med Oboi. Jeg trodde mest det var folk mellom 11 og 19 år. Mm. Og de er ofte ikke sånne som kaster seg på Oboi-auksjoner i hytt og gevær, Bjørte. Ja. Men har dere prøvd sånn Oboi med varmmelk? For det er helt fantastisk. Hva da? Oboi med varmmelk? Ja, du har det, ja. Hvorfor er det så rart? For jeg bare tenker sånn at man lager kakao av kakao, liksom. Ja. Men i stedet for kakao bruker Oboi. Ja, nei, det gjorde vi mye på Holmlia-toret da vi var mindre. Men altså, kakao, når man lager kakao, altså ordentlig kakao med kakaopulver, eller sjokoladekakao, så er det mye bedre. Feit og god, ikke sant? Feit og god. Ja, så jeg er overrasket av at ikke folk kan. Det ser i en illustrasjonsfoto her på NRK.no, så er det liksom Oboi-hylla helt tom, og så står det noen Nesquik igjen her, så det er tydeligvis ikke noe alternativ i det hele tatt. Jeg vil jo si at jeg har jo store problemer med det med sjokoladepulver som man skal røre ut i melk eller annen væske. Mm. Og det er at jeg synes ikke antiklumpemiddelet gjør jobben sin godt nok. Nei. Jeg kan røre intenst i opp til 2,5-3 minutter. Ja, du er god til å røre. Du har røret mye. Jeg har røret helt siden jeg var ung gutt. Røde hånda. Ja. Mm. Og så har jeg, ja. Tok den. Ja, da har jeg. Jeg brukte litt tid faktisk denne gangen, men jeg tok den til slutt. Ja, så på meg smilte, Bjørte, da jeg sa det. Ja. Og det er at jeg får ikke, det vil bli liggende klumper på toppen av melken, som jeg ikke synes er så innmari frastøtende, men jeg vil at det skal blande seg ordentlig. Derfor kjøper jeg heller ferdigblandede produkter. Ja, men det som noen ganger har skjedd, at jeg husker jeg drakk mye Oboi og Nesquik da jeg var mindre, og jeg kom sågar hjem fra skolen, hadde, var litt fysen og hadde lyst på noe godt, så hadde jeg selvfølgelig møtt. Selvfølgelig hadde jo mutteren gjemt eller ikke kjøpt godteri for at jeg og Tore da sannsynligvis ikke skulle spise det, men da hadde vi jo Oboi, da tok jeg gjerne en spiseskje eller to med Oboi bare rett i kjeften. Men var det sånn at men poenget var bare at når det ikke blander seg, så oppstår det da disse kulene der som er våte på utsiden, og så er det litt tørt inni, og det som kan skje når hvis du styrter et glass med Oboi som ikke er helt sånn ferdig utblandet, så kan man få en litt ubehagelig overraskelse at man får det da tørre, åpner seg i halsen, så får man hoste i hvert fall. Som å spise sånn kanelaktig, liksom. Ja, på en måte. Men jeg mener at det også at det er sånn kuler som du ikke får rørt ut, men når du rører så skal til å liksom drikke, så eksploderer noen ganger disse kulene. Ja, litt som jeg tørre, på. Ja, men bare i glasset, liksom. Ja. Så tenker jeg at du får rørt ut der, da. Ja. Det virker som du er så interessert i Oboi at du faktisk er en kandidat til å være en av de som byr på Oboi på svartebørsmarkedet. Nei, for jeg er ferdig med det. Ja. Men det står et spørsmål her som jeg vet at ingen av dere to har lyst til å stille, så da faller det på meg. Hvorfor er det ikke noe produkt som heter Oh Girl? Mm.
Jeg tror du har spist litt for mye spøkelsenke. Jeg vil jo også si en ting som jeg faktisk har glemt. Ja. Vi skal gå til en ny sak hvis du har glemt det. Vi kan jo ta det i Radioresepsjonen Nachspiel, som er en podcast vi lager. Neida, vi gjør ikke det. Vi gjør ikke det. Det er mye grovere. Det er mye grovere. Vi gjør ikke det. Men jeg har lyst til å ta en annen sak her også, hvis det er greit. Selvfølgelig. Det handler om en kvinne, ung brittisk kvinne som heter Lea, 29. Eller hun heter det. Hun døde nemlig. Altså hun heter ikke. Jeg vet ikke hun står vel det på gravstøtta fortsatt. Ja, Lea. 29. Hun døde etter en rumpeoperasjon i Tyrkia. Har dere fikset på utseendet, ønsker dere det, eller ønsker, vurderer dere det? Hilsen Ser Pannberg. Jeg synes at jeg kunne godt fikset på meg selv hvis jeg var... dette er ikke postkassen, bare så det er postkassen, sagt. Postkassen, bare så det er sagt. Men kan du godt svare på det? Jeg kunne godt fikset på meg selv, men jeg opererer meg kirurgisk kun innenfor sengen. Hun har tydeligvis, Lea har en annen målestokk, hun har jo da i ferd med å melde seg ut av EU for det første, og at hun har mer NATO- altså hun opererer seg kun innenfor NATO, for Tyrkia er jo med der, men for meg er ikke det en trygghet. Nei, jeg husker jeg var jo på dimmetur i Tyrkia i, nå må jeg ha vært i 96-97, altså ikke i 2 år. Men, det var en lang dimmetur? Nei, det var 2 uker. Ja. Men etter at jeg var ferdig i Hans Majestet Kongens Garde, så tok vi en sydentur. Hvorfor finnes det ikke noen Hennes Majestet Kongens Garde? Ja, helt enig! Helt enig. Nå må du våkne, Bjørte. Shit. Men i hvert fall da husker jeg at ta en rumpeoperasjon i Tyrkia, vi er aldri verdentørre. Vi tørte ikke engang gå, altså vi tørte så vidt å gå og barbere oss, som var da en greie hos den lokale tyrkiske barberen, for vi var redde rett og slett for å få AIDS. Vi trodde du skulle få AIDS. AIDS overalt. Kunne du fått en rumpeoperasjon i Italia? Det kommer litt av. Altså, kunne du fått en rumpoperasjon i Schweiz? Kunne du fått en rumpoperasjon? Ja, jeg kunne nok sannsynligvis i Roma ville ha tatt en rumpeoperasjon, men ikke på landsbygda i Italien. Ikke Napoli eller Valencia. Men av de operasjonene jeg kunne tenkt meg tatt i Tyrkia, da, eller hvis jeg måtte ta en operasjon i Tyrkia, så er det faktisk rumpeoperasjon jeg ville ta, for jeg vil ikke gjøre med tenn. Kan du deva det? Ja, men jeg skjønner ikke. Kan deva alt, Steiner? Du kan deva alt, Steiner. Ja, du kan deva alt. Jeg bare tenker sånn, hun må jo være mega uheldig som døde av en rumpeoperasjon. Jeg skjønner ikke hva som kan gå galt. Så er det rumpeløft, dette her, hvor man flytter fettcellene fra midjen til rumpa? Jeg vil jo heller flytte rumpa opp til midjen, sett at det kunne være... Hvor ville du helst satt i rumpa hvis du kunne velge helt fritt? Altså rett under munnen, så du kunne gjort noe eller gøy der. Ja, noe sånn gøy der, ja. Det er sant. At du kan spise, og så ser du dritten komme ut igjen rett nedenfor. Det er for mulig bilde. Så du ville operert rumpa di i Tyrkia? Ja, hvis jeg måtte operere meg, så tenker jeg at rumpa måtte være den tingen. Men ikke en hjerteoperasjon i Tyrkia? Nei, absolutt ikke. Hva med fingeroperasjon i Tyrkia? Ja, shit, kanskje det ender. En tåoperasjon i Tyrkia, fingerforlengelse eller sånt, hvis man ønsker det. Ja. Det blir i hvert fall kun fingerforlengelse i så fall. Fordi underforstått, mener du nå at penisen er lang nok? Er det du sier, ikke? Nei, jeg mener at hvis det... Nei, den trenger absolutt forlengelse, men den vil ikke... Trenger den det? Ja. Det er jo gift, går godt gift. Ja, jo. Ja. Men det er ikke alle der hjemme som er like fornøyd med den. Ikke, nei, nå finner du på, synes jeg. Jeg synes jeg finner på. Du ljuger. Nei, men jeg synes jeg at en forlengelse der vil jeg ikke gjøre til Tyrkia, nei. Nei, en forkortelse. Men i forlengelse av det, så ikke sant. Da skal vi gå videre, var det du mente, Tore? Ja, vi skal til Brett Anderson og hans kunstrock-konsept Suede. Det er vel ikke det, kanskje? Kunstrock? Nei, det er ikke det. Det er en slags alternativ rock, er det? Ja. Kan du ha lov å kaste deg på her? Altså, jeg tenker rock. Er rock, rock, er rock. Don't be afraid if nobody loves you. NRK P13. Det var The Strokes, Is This It, og det er jo egentlig det, altså. Dette er det. Det er ikke noe mer, altså, liv og så videre. Ja, du tar på det generelle planen? Ja, jeg tenker det. Mm. Er det noe mer? Nei, det er ikke det. Det er dette. Jeg synes jo ofte at det kan være morsomt å fordype seg i læren om verden, altså metafysikk og sånn, at det er litt moro og verdensrom, og det er noen ting som man ikke klarer helt å få hjernen sin rundt. Så der føler jeg at der er det mer å hente. Mm. Men jeg er enig i at jeg tror nok ikke det kommer noe mer, at det er sånn, fy faen, har vi oppdaget noen greier her? Det er dette. Jeg var på hytta her for et par uker siden, så var det
veldig klart om natta. Og det, når man bor inne i storbyen, sånn som vi tre gutta gjør, så ser man nesten aldri stjernehimmelen og sånn. For det er jo for mye lys, ikke sant, fra byen. Men ute på hytta så var det ikke, er det ikke så mye lys fra Holmestrand. Det er jævlig mye lyd fra E18. Det er mye lyd fra E18, men ikke så mye lys fra Holmestrand. Det er riktig. Som ødelegger da for utsikten da til verdensrommet. Og da, det er jo mange år siden nå selvfølgelig at jeg har hatt den der, fy fader, jeg er bare en så liten dritt i den store sammenhengen, og livet mitt er kort, og jeg fikk en sånn eksistensiell liten smell der. Det er jo utrolig hvor liten dritt man egentlig er. Og, vi, altså, og det gjelder dere som hører på også, dere er også små dritter. Og som man hauser opp seg selv og sin egen eksistens, så er man altså en så mikroskopisk dritt. Ja, det er en liten dritt, altså. Vi er alle små dritter her på denne kloden, som også er en, ja, en litt større dritt, men det er en dritt. Ja, det er en liten dritt, ja. Tenk på det. Jeg vil jo si, apropos det, så har vi fått... Apropos dritt, eller? Nei, ikke apropos dritt, egentlig. Eller det ville ikke vært noe særlig hyggelig for Emil Solitangen, som har sendt en e-post. Ja. Og han, for vi har snakket om han tidligere, og da hadde vi en teori om at Didrik som, Solitangen, som er broren hans, er en mer vellykket person, fordi han er kjentere, nettopp fordi han har vært med i Melodi Grand Prix. Det har ikke Emil. Der tok vi grunner feil. Ja, det kan du si. I hvert fall så har han sendt en liten sånn mini-CV her. Han skriver: hei igjen gutter, det går bra med meg, takk som spør. Kan for øvrig avsløre at jeg har en mastergrad fra Operahøyskolen i Oslo. Master! Master! Ja, den superkjente Operahøyskolen i Oslo. Har han en mastergrad fra? Det er master, det er master. Ja da, og så sier han at mens Didrik, han har bare en bachelor, som jo i praksis ikke er noen ting. Nei. Den kan i hvert fall ikke brukes til noe. Bachelor! I klassisk sang fra Barat Due, som bare er et hus her like i nærheten av NRK. Barat! Barat! Nei, det er ikke å ta den videre. Sa du du etterpå? Nei, jeg sa ikke det. Barat! Barat! Du! Due, due. Ja, jeg skjønner det. Men altså, alle skoler som er i en gammel trevilla, det er på en måte ikke en ekte skole. Det er mer kurs enn skole, det. Ja, mer. Beklager det, Didrik Solitangen. Men du er kjentere, mye kjentere enn Emil Solitangen. Men en dag, kanskje. Ja, vi får se da. Emil har jo opptrådt sammen med Didrik også. Ja, men Emil tjener jo mer penger enn Didrik. Det vil jeg tro. Ja, det vil jeg tro. Ja. Jeg håper det. På eventmarkedet og sånne ting. Hvorfor skulle Emil tjene mer på eventmarkedet enn Didrik Solitangen? Ja, det var litt rart igjen. Det var heller ikke det jeg sa. Jeg tror Didrik tjener mer på eventmarkedet, mens kanskje Emil har fast jobb som operasanger i operan. Eller sangerinne. Eller sangerinne. Ja. Man skal ikke skue hunden på hårene. Som er helt riktig å bruke der, faktisk. I denne sammenhengen? Ja, kan jukkes til sånn at det blir riktig. Ofte så bare la jeg skravla gå, og det er også en miljøskade jeg har fått av å jobbe her i Radioresepsjonen. Det er rart, fordi vi er ikke noen karer som lar skravla gå til vanlig. Vi er kun på radioen at skravla vår går. Rart, altså når jeg kommer hjem, så er jeg altså, plutselig er sånn, og jeg har ikke snakket på 4 timer. Ja, kjenner meg igjen, Så det er, dette her er bare til deres glede at vi snakker her. Ok, vi skal til siste runde med Aktualitetsmagasinet straks, og vi skal også ha radio-rullett litt senere, så det er fortsatt ting å glede seg til i denne utgaven av RR. Dette her er Skikk og Sve, To the Dogs. Dette er Radioresepsjon NRK NRK P13. Åja, så disse gratis programene må jeg ha. Fra Eskens liv i bilder. Resultatet på tredje kvartal. Min i musikken gikk ned 1000 kilo. Aktualitetsmagasinet. Ja, Tore, vær så god. Det er en ære og en glede å få lov å starte siste stikk av Aktualitetsmagasinet denne deilige uken. Han skriver, Andreas Aavitsland, stipendiat i kroppsøvning, den late studenten som velger det letteste faget ved Universitetet i Stavanger. Hvem heier dere på i Telenor-saken? Ja. Eller er det egentlig en fillesak som får alt for mye oppmerksomhet? Og jeg kan jo ta kjapt sånn som jeg ser saken for meg. Og det handler om at det er en som heter Sigve Brekke, som er konsernsjef i Telenor. Hei, Sigve. Kan man anta er upopulær fordi mange har sluttet etter at han begynte som sjef, og nå til slutt så var det den folkerike og fargerike, ikke folkerike, men fargerike og folkelige gladjenta Berit Svensen som måtte ta med den morsomme hatten sin og gå, for hun er en morrojente, virker det sånn, men Sigve Brekke, han er en surpump, og de kan ikke lede det på både surpump og morrojente. Han er jo
altså, han er jo administrerende direktør for Telenor, mens hun er jo da bare Skandinavia-sjef. Ja. Er det ikke så dårlig, da? Nei, det er ikke dårlig, men det må jo gå an. Altså, hvis hun har ansvar for Skandinavia, hvorfor kan ikke... Altså, det er to forskjellige jobber. Jo, men sånn som jeg har forstått det, så ville vel Sigve sende henne til Thailand, og lenger... Thailand! Thailand! Og lenger unna klarer vel ikke å få sendt Berit Svensen, hvis ikke de har filial på New Zealand også, eller i øynene i Stillehavet. Ja. Eller på månen. Eller på månen. Så det virker som om det er et problem at man klarer ikke å bestemme seg om man skal ha surpump, eller om man skal ha crazy kulturdame-aktig styre. Sånn ser jeg det. Men i sånn bibelsk tradisjon så er det sånn når sjefen sender en fyr langt av gårde, så er det jo fordi han vil ligge med partneren. Å ja, det var sånn bibelsk. Mente du. I sånn bibelsk sammenheng, når at det er den stygge sjefen... Og jeg trodde du mente at Gud sendte Jesus til jorda for å ligge med noen oppe i himmelen. Nei, for Sigve Brekke, hvis Sigve Brekke er Gud da. Nei, ikke Gud, jeg mener sjefen da. Hvilken sjef? I Telenor. Ja, men hva er bibelsammenligningen? Bibelsammenligningen er at det er en historie da om en konge, tror de da, som sendte av gårde. Ja, som sendte av gårde. Jørgen Hattemaker av gårde. Av gårde, fordi han ville ligge med kona. Nettopp. Så du mener at Sigve Brekke vil ligge med mannen til Berit Svensson? Jeg sier det kan være. Det kan være. Det er i hvert fall en teori, og det synes jeg er veldig bra at man ikke er redd for å komme med teorier, selv om de er dårlige. Nei, selv dårlige. Men jeg er inhabil i denne saken her. Jeg er du inhabil? Bro til Sigve Brekke, han har jo sauer som går og beiter på mine marker. På dine marker? Ja. Altså, broren til Sigve Brekke har sauer som beiter bror på dine marker. Bror Brekke beiter på dine marker, men gjør det deg ordentlig inhabil? Egentlig? Nei, ikke egentlig, men jeg bare... Du kan ikke dekke denne saken for NRK, er det du sier? Nei, det jeg sier. Men har du møtt Sigve Brekke? Er han en ikke kjip fyr? Ikke Sigve, men broren. Broren er kjip fyr? Nei, overhovedet ikke. Nei, han er superkul. Så er det sånn som Steiner og meg. Steiner er en kjip fyr, og jeg er utrolig. Tore har fått alt sympatisk, mens jeg har fått alt det kjipe. Ja. Men har du sagt til han sånn, hva er greia med Berit Svensson? Jeg er litt sånn ut på kvelden. Nei, er det, sånn, det er ikke selvfølgeligvis nå, for det har vært helt utroligvis søstra til, hva heter hun igjen? Berit Svensson. Hadde også server som beite på dine marker. Hjertelig velkommen. Det er skivet for å beite på dine marker. Hva tar du i leie for at han beiter på dine marker? Det er så ingenting. Så det er en liten sum der? Ja, men sånn, det er helt symbolisk. Altså 200 kroner? Ja, i måneden kanskje. 200 i måneden for å beite? Det er ikke så mye engang. 150 kroner i måneden for å beite? Ja, det er mer kanskje, la oss si at det er 1500 kroner i år. Altså, hva er kiloprisen på gress nå? Altså, vet du som er bonde? Det er ikke gress. Sånn at hvis du skal kjøpe, så er det veldig mye. Ja, men husk på, for oss så er det jo bare fantastisk at det kommer noen å spise gresset, for at vi har ikke dyr selv. Du er så naiv. Du har jo ku, Emmy, du har jo ku, du. Ja, men den beiter der. Du, Bjørte, du blir revkjørt av Brekkefamilien. Nei, det blir du og Svensen blir revkjørt av Brekkefamilien. Du får billig gress i en tid hvor det er gressmangel i Norge, så lar du Brekkefamilien gresse på dine åker. 150 kroner i måneden, det er hårdressende. Det blir lurt. Det blir lurt akkurat som Svensen. Ja, jeg tror at Berit Svensen skal komme og hjelpe deg. Hjelpe deg. Jeg sa ting i et tidspunkt jeg ikke trengte å si noe. Tror du den begynner i sånn kommunikasjonsbyrå First House eller noe sånt? Det tror jeg. Ja, det skal jeg begynne med sagt. Altså når vi gir oss her. Ja, men med dine kontakter som du da har knyttet deg i løpet av den karrieren. Fantastisk kontakt. Fy fader, han hever millionlønn i First House der, sammen med Pølse Hansen og faens oldemor. Det er altså tenkt så gøy. Ja, men det du da sier, at så sitter du på et møte der, og skal de lage et politisk event, så sier du, ja, men jeg kjenner en som er god på lys, eller et eller annet som... Er du klar over mitt kontaktnett? Ja, etter å ha jobbet 15 år her i NRK? Ja. Jeg er ikke bare at jeg vet om teknikere i NRK, jeg har jo intervjuet, jeg har hatt skuespiller i forbindelse med ditt og datt, faen, vi kjenner jo hele verden. Jeg kjenner Frode Pedersen. Jeg tror sånn at du sitter i First House sammen med Sylvia Listhaug og alle de andre gærningene som jobber der. Hva, jeg skjønner ikke hva du skal... Det er bare sånn, ja, jeg kan faktisk få Vidar Magnussen til å stille opp på det eventet der for Fremskrittspartiet. For jeg vet også at Vidar Magnussen stiller opp på det han får beskjed om. Han gjør det helt riktig. Vi sier, Vidar, dette er noe du må stille opp på. Ja. Det er en... Vi skal ha en liten... Altså, dette her er for partiet Høyre. Bli med en gang. Høyre skal lansere noen kontroversielle ideer, og da må du liksom være frontet der litt. Er det ikke sånn de gjør det? Jo, det er ofte det. Jeg husker en gang han sa sånn, jeg meldte meg på bit for bit, jeg. Ja. Og så sa han, det tror jeg ikke du trenger å gjøre. Ingen som må være med bit for bit, selv om man... Altså, det er hyggelig å få forespørselen selvfølgelig, og så går det an å si det. Jentene i Charmed synes jeg burde bli med i, for de som kjenner den, tar den referansen. Jentene i Charmed er med i bit for bit. Ja da, og det er ingen grunn til at de ikke skal være med i bit for bit. Nei.
du, ja, vi bør ikke gå inn på den historien der altså, en gang, jeg kjenner en av jentene i Charmed for å si det på denne måten. Ja, det var egentlig mer at da du var med piloten The Beat for Beat og ikke sang noen ting, og Ivar Dyrhaug ble forbannet på deg i Masai-skoene sine, så sa han, ja, hvem er Tore? Nå er det du! Sing Smoke on the Water nå! Og du bare, Tore ble rør og rør i nakken, ja, ja. Og så ble det ikke noe av, og da, du var en dårlig gjest i denne piloten for Beat for Beat. Ja, i hvert fall siden vi skulle teste ut nye prosjekter og produkter og sånn, konkurranser da, og grener, så var ikke jeg helt egnet i forhold til hun enig i Charmed. Jeg vil ikke si, altså det er underforstått, ikke helt egnet, det vil si uegnet til å være med i Beat for Beat. Uegnet. Men jeg fikk 1500 kroner faktisk, samme som Sigurd Brekkes bror betaler for at sauene skal gresse på dine åkere. Tenk litt på det. Ja, det er sykt, ja. Takk for at du som sendte inn e-post til oss gjorde det. Og vi beklager at vi ikke får tatt alle, selvfølgelig. Det er sånn det er her på radioen. Vi må selektere litt grann. Vi skal videre, og snart radiorullett. Nå er det bare å begynne å skrive produktnavn og band, for vi skal snart spille radiorullett her i RR. Dette er Seinet på seg, og Good in You. Radioresepsjon NRK P13. Legg ned pennen! Ok, nå har vi skrevet masse produktnavn som vi tror kanskje kan reklameres for på henholdsvis P5 Hits, P4 og Radio Norge, og vi har også skrevet ned en rekke med band og artister som vi tror da blir spilt på disse respektive kanalene. Og vi kan bare lese opp med en gang. Hvem begynner? Jeg kan begynne, jeg. Gjør det, Bjørte. Segment, det er både band og godteri. Høy, samgradering. M2M, U2, Odd Nordstoga, Bee Gees, ABBA, Belinda Carlisle, Mellon Kim, Kylie Minogue, Oslo Taxi, Vasa, Elton John, Elvis, Bjørn Eidsvåg, Coca-Cola, Urge, Ultravox, Phil Collins, Kim Larsen, Marit Larsen, Rune Larsen, Tor Andresen, Mike Oldfield, Bananarama, Robbie Williams, Roger Whittaker, Byggmakker, Mills Mayonnaise, Cutting Crew, Mr. Mister, Sheena Easton, Beatles, Paul McCartney. Wow! Ja, det var jo veldig mye da, særlig til håndskrift å være. Ja. Jeg er ikke så glad, jeg liker å ha de adskilt, men det er ikke noe regel som sier at det må være det. Jeg synes bare det blir litt rotete. Altså, dette er bare helt personlig. Ja, skjønner. Tore, hvilke produkter og artister har du? Jeg har valgt å prøve å være litt original, fordi jeg er redd for at spalten i utgangspunktet er kjedelig. Så... Er du fristet til å si originell, siden du er så original? jeg ville sagt originell. Jeg sier gledelig originell. Jeg vil prøve å være litt originell, fordi jeg synes spalten i utgangspunktet er kjedelig, og det blir ikke noe morsommere at Bjarte leser opp de samme artistene. Jo mer du sier det, jo mer synes lytterne det også. Hvis du sier at dette er kjempegøy, så vil lytterne også synes det er kjempegøy. Jeg har fått mail i det siste, som skrev at de synes at denne spalten er kjempegøy. Hvor mange mailer har du fått i det siste? 10 000. Jeg kan i hvert fall lese opp med mine. Blåfarveverket, Hadeland glassverk, Magnor glassverk. Det er så mange glassverk jeg kan. Figio glassverk. Er ikke det porselen? Nei, det kan være. Porsgrunn. Porsgrunn, ja. Da tar jeg med de også, ja. Figio. Og så har jeg Beastie Boys, Autopulver, Dwas, som er Dance with a Stranger, Pfizer, IKEA, Møbelringen, A-møbler, Bolia, McDonald's, Stopp islamiseringen av Norge, Aleris, Dolly Parton, Volvat, City Storage, Tanum, The Beatles, Bjørn Eidsvåg, CDON.com, Claudia Scott, Spin Doctors, Burger King, King Chong House, Max Bo, Byggeren, Monter og DBS. Tror du den der innvandringsfintlige, tror du de reklamerer på P4? Nei, kanskje Radio Norge. Ja. men Pfizer er det sånn tax-free sjokolade. Nei, vi kan ikke spørre, det går Fatser du. Vi kan ikke drive og spørre om alle produkter man ikke har hørt om før, for jeg skal også lese opp. Kan jeg bare si en ting? Det er legemiddelfirma, men jeg skal også ha for Fatser, bare sånn siden. Hvorfor det? Det skrives jo på to forskjellige måter, det er F og PF. Det kan ikke være noe reklam for Fatser, du vet. Det er sånn tablett for meg, uansett hva det er for noe. Jotun, Byggmaker, Huskverna, Dell, Maxbo, Apple, Kvikk, Kjøkken, Rema, Kiwi, Coop, Felleskjøpet, AJ Produkter, Salo, Grandiosa, Fjordan og Rimi 800, men det vet jeg ikke er noen butikk lenger, så det må jeg stryke den. Ok, Randi Hansen, Queen, Imagine Dragons, Chicago, Wham, Aha, Spin Doctors, Alaya, Tupac, Biggie, altså da Notorious B.I.G. Nei, ikke min hund. Nei, Eurythmics, Chick, U2, U3, Johnny Hates Jazz, Limahl, Everly Brothers, Ed Sheeran og Paul Simon. Faen, det er gamle karer der, stort sett. Ja. Jeg ville sagt sånn kvikk kjøkken, sakte kjøkken. Og, ja. Jeg vet hva du ville sagt. Jeg tenkte på det. Nå kommer Bjørte til å si sakte kjøkken. Men. Jeg setter i gang. Vi skal høre på P5 Hits. Jeg sa P5. P5-4.
Jeg sa Pem. Ja, det er gøy. Hvilke kanaler du skal høre på igjen? Tre. Ja, men hvilke? Pem. Pem! Fem hits. P4 og Radio Norge, som vanlig. Ok, her setter vi i gang. Her kommer P5. Hit, vi skal bare si welcome to digital radio først her i displayet. Nei, det er P4 først! Åja. Nå må du ha den der. Det er jo Sigrid, dette her. Ingen har Sigrid. Skammelig. Dette var Sigrid, norsk artist og Sigrid med Strangers på P4 nå. Ok, vi går videre til neste kanal, som er Radio Norge. Det er sterk økning i studenter med psykiske problemer. Mer om det får du altså om et par minutter på Radio Norge. Jeg heter Henriette, og jeg ble møteplassmedlem for å treffe litt forskjellige. Men jeg traff jo blink på første forsøk. Det er en skuespiller, det er ingen som heter ikke en rette. Men mest bra selvfølgelig. Vi hjelper deg å finne den rette. Vi hører en reklam til. .no, eller i vår app. Velkommen til møteplassen. Litt mer seriøs dating. Matkroken eller Coop Marked er alltid... Stopp! Coop Marked, ja, det er Coop! Coop Matkroken, det er Coop Marked! Det du trenger. Nå har vi tilbud på Pizza Grandiosa. Ta to, betal for en. Vi spanderer den billigste. På matkroken og Coop-marken. Yes! Jeg hadde Coop! Shit. Ok, da har vi den. Det er greit, vi tar det neste. Vi skal høre på Pem 5 Hits. Ja, da er den klar veldig snart. Merkevarer til europriser. Forandring fryter. Denne uken får du minus 40% på vårt kjempeutvalg av kjente hårfargeprodukter. Minus 40% på hårfarge på allerede lave europriser. En reklamer til. En til. Okay, du gjør greit. Alltid okay, dette hos europris. Europris, mer til overs. Stopp islamiseringen av Norge! I åpningstiden kan du nå handle i vår splitter nye nettbutikk. Fortre! Varene levert hjem på døren. Scandinavian 406, cleared for takeoff. Etterspørselen etter piloter bare øker. På Notodden og i Sandefjord starter Pilot Flight Academy opp nye studier. Og utdanningen... Pilot Flight Academy? Den hadde ikke hettet. Les mer om Åpen Fredag. Virkelig, den overgår fantasien. De serverer spøkeskinke i tårnet. Nødland. Ta en til da. Ok, Gunnar, bare ligge i ro. Hva som skjer her? Det er printeren. Sketch. Nekter å slippe, Gunnar. Kutt ned ikke da! Det kan vi ikke gjøre, Gunnar. Så bare vente. Håpe på det beste. Slipp meg ned! Fanget i gammelt kontorutstyr? Ikke tenk på det. Vi har stort utvalg og alltid lave priser på det du trenger i bedriften. Se mer på elkjøp.no. Åh, trodde du det var AJ-produkter? Åh, jeg hadde ikke elkjøp. Jeg vant i dag. Jeg hadde Coop. Jeg husker at du sa Coop. Det står jo her, Coop. Jeg har ikke sagt marked, men Coop er jo kooperativ. Du får uansett ikke noen penger av meg. Nei, da går det i null. Nei, det går ikke null. Du får aldri penger av meg. Vet du hva? Jeg vil ikke ha penger av dere. Litt fordi jeg ikke har betalt til deg nå, Tore. Kan du ikke slutte å vedde hvis ikke du mener det? Ja da, jeg skal slutte å vedde uten å mene det. Det er veldig dårlig gjort. I Las Vegas hadde jeg blitt skutt. Det skal jeg love deg. Vi skal høre Ordinary World. Dette er Duran Duran. Radioresepsjonen. NRK P13. It's an ordinary world! Came in from a rainy Thursday on the avenue. Høres ut som et godt norsk band kunne skrevet i 1999. Det var britene i Duran Duran som skrev dette i sin tid. Simon Le Bon og de andre. Som heter han? Taylor. Taylor, ja. Roger Taylor. Roger Taylor. Eller på med noe sånt. Men man tar det liksom for gitt at engelskmenn er så gode i språk. Det er jo ikke alle nordmenn som er gode i norsk. Jeg tipper at det hele Duran Duran er bare noen sånne arbeidegutter som har slått seg litt opp på lønne låter, og så plutselig så hadde de fine dresser, og så sang de på TV, og så tjente millioner, og sånn sett så fikk de innpass i de rikes rekker, men det betyr ikke at de har noe utdanning eller noe sånt. Nei. Dere må jo være enige at dere hadde ledd dere i gjerd hvis en norsk artist hadde sunget første ordene i sangen der, came in from a rainy Thursday on the avenue. Ja, jeg hadde ledd meg i gjerd. Ja, da hadde rett og slett ledd meg i gjerd. Så der, man skal tenke litt på at kanskje nordmenn er flinkere. Nordmenn er gale med at de er flinkere enn man... Hei, Kai Kiel og resten av Banana Airlines. Fader, Banana Airlines var mitt favorittband i mange år. Tenk på det. Og det var et rasistisk band fra Nord-Norge. Ordentlig rasistisk, det var ikke litt sånn... Men de touchet litt bort på det. Altså de det var andre sosiale regler på den tiden. Bananer og sånn at vi er utlendinger. Jo, men det var jo på negertida. Det var jo på negertida. Ja, jeg skjønner det. Jeg visste jo ikke hva rasisme var da jeg elsket Banana Airlines. Nei, ikke sant. Nei. Men ok, vi runder av der. Vi gjør ikke det, Bjørte? Jo, det gjør vi. Hva husker du best fra sendingen? Jeg husker nok best spøkeskinke. Ja, det er jeg også. Selv om det, vi fikk en mail her, det er en gammel
gammel barnevits, så det er ikke noe Tore har funnet på. Men finn på, si vitsen. Det var, ja. Jeg tar en børskive med spøkelsesynke. Sa spøkelse til det ene, spøkelse til det andre. Men jeg har i hvert fall kommet på det på nytt, men det kan jo være noe underbevisst har plukket opp et eller annet. Ikke sant, det kan jo hende. Jeg synes det har gått bra i dag. Det blir bedre i morgen. Det blir definitivt bedre i morgen. Det blir bedre i morgen. Men det, i dag var bedre enn i går. Det er riktig. Ja, men sånn, vi prøver alltid at altså neste dags sending skal bli bedre enn den forrige. Og det tror jeg vi klarer. Sånn går noen dagene, er det ikke det du pleier å si, Bert? Jo, ja, sånn går noen dagene, ja. Det stemmer, jeg pleier å si det. Hvorfor gjør du det? Nei, egentlig ikke. Nei, begynn å si det. Hvis du sier det, så blir det i hvert fall bedre i morgen. Ja. Ja, ja, hvis det hadde vært artist som hadde skrevet en tekst som var Came in from a rainy Thursday on the avenue, sånn går noen dagene. Det går en bedre tekst i morgen. Tusen takk for e-poster i dag, dere. Og hyggelig at du også bare hører på og last ned podcasten vår fra ditt foretrukne nedlastingsverktøy eller app. Vi runder av med Robin, Missing You. Ha en fisefin dag. Ha en fisefin dag. Ha en fisefin dag da. P13. Dette er Radioresepsjonen. Nå på NRK P13. 13. Radioresepsjon NRK P13.